kjent og forfallen vei. Og tenker tilbake på den gang jeg var 8 år og manglet kjede kassa på sykkelen. En kveld som fatter lå og tok seg en lur, og jeg hadde vært på en sykkeltur og satte buksa i kjeden. Da fikk en alldeles nykker. Han sa hvor mange ganger må jeg si at du må fikse kjede kassa di. Men det gikk inn av det ene og ut av det andre. Ingen skulle fortelle meg hva som var rett og galt. Jeg var 8 år og tok vare på meg selv. Jeg gjorde som jeg ville og likevel. Samme hva fatteren prøvde på og sa. Men nå er det litt rart å gå og tenke på at jeg på andre siden av hjertet skal stå og kjefte og smelle på unger som ikke vil høre. En kveld jeg lå på sofaen og tok meg en lur. Sønnen min hadde vært på en sykkeltur og satte buksa i kjeden. Ja, hva skulle jeg vel gjøre? Men da kom jeg på de ord som fatteren sa. Men fikk det samme svaret som jeg den gang ga. Og det gikk inn av det ene og ut av det andre. Ingen skulle fortelle meg hva som var rett og galt. Jeg var 8 år og tok vare på meg selv. Jeg gjorde som jeg ville allikevel. Samme hva fatteren prøvde på og sa. Jeg gjorde som jeg ville allikevel. Samme hva fatteren prøvde på og sa.